kvinneundertrykkende eller bare et religiøst symbol? Hijab-debatten har lenge vært et aktuelt tema i skolepolitikken. Den 6. mars så har Høyre i Nord-Trøndelag annonsert at de ville fremme et forslag om å forby hijab for barn i grunnskolen. Etter initiativ fra Nord-Trøndelag Kvinneforum ble dette vedtatt på Høyres fylkesårsmøte, med begrunnelsen at hijab er en kontrollmekanisme fra foreldrenes side, fordi de ikke vil at barna skal bli sett på som sexobjekter. Kvinneforumet fortalte at de vedtok forslaget fordi de ikke ville være med på å seksualisere unger på den måten. De siste ukene har både politikere og mediene snakket om et potensielt hijab-forbud i grunnskolen. I dag så er det vår tur til å møte Mathilde Gaute Molde, som er leder for Humanistisk Ungdom i Vestfold, for å drøfte etiske fordeler og ulemper ved dette forslaget. Fra de jeg kjenner som bruker hijab og sånn, så påstår alle at det er en valgfritt. Du ser jo folk som har søstra gå med hijab, men ikke en andre søstra, at det er noe de velger. Men det er jo, du vet, man vet jo alltid at det er et problem med at det er folk som ikke får lov til å velge også. Jeg ser på det som et tema som er vanskelig å diskutere på en måte, eller bli enig om. Fordi det er mange som står for at det skal være valgfritt, og at det er det de ønsker. Samtidig som det er mange som blir tvunget til det, og da er det jo alltid to deler av saken. Skal de som ønsker å gå med det, ikke få lov til å gå med det? Og så er det de som blir tvunget til å gå med det, at altså de ikke skal få bli fri fra å måtte bli tvunget med det på en måte da. Er det ikke kanskje lettere da å gjøre som Frankrike gjorde? At man forbyr ikke bare hijab, men egentlig all slags form for måte, visuell, eller noen symboler som viser religion? Jeg vil si nei, fra min personlige mening. Fordi religion er jo en valgfritt på en måte. Det er en menneskerettighet å ha fri religion. Og ytringsfrihet, og det går jo på en måte hvordan man ytrer seg, da er det jo sånn at folk skal ikke få lov til å gå med push-up BH da. Så skal ingen i hele landet få lov til å gå med push-up BH, fordi at det uttrykker noe på det de mener på en måte. Nei, fordi når man ser på den måten, så vil det jo også kunne, det er jo noe man på en måte velger. For du kan jo også lære opp det med at man ikke skal man skal kunne gå sånn og sånn uten å, at det betyr at det er jo som mange som sier at hun ba om å bli voldtatt på en måte. Det er jo ingen som ber om å bli voldtatt, det er bare sånn de liker å gå på en måte. Fordi et annet argument som kom opp er også det med at det kan måtte være en hindring for jenter å gå med hijab hvis de for eksempel har noen fysiske aktiviteter eller i gym for eksempel. Så synes du da liksom at man da burde liksom kunne si ja, dere må ta dere hijaben for eksempel, eller skal man på en måte tilpasse det hver situasjon, eller hva synes du, hvordan burde det på en måte forandres på da? Altså det er jo like mulig å løpe med en hijab, selvfølgelig så vil det jo kunne være litt mer kronglete. Det vil man jo, det merker man jo selv hvis man løper uten strikk i håret. Men det er jo da det burde på en måte være litt valgfritt da. Det er jo sånn mange som går dekker seg til når de går inn i en kirke, men ellers så kan de gå i en singlet liksom. At det skulle kanskje blitt gjort i, at det burde funnet en løsning på at folk skal kunne velge litt der og da. Det hadde jo egentlig vært det letteste, og det er jo noe de egentlig kan nå. Så det du prøver å si, eller det som er konklusjonen her, at man heller, altså i stedet for å ha en lov, eller et forbud egentlig, mot å bruke hijab, så burde man heller hjelpe jentene som ønsker å få hjelp, og de som ønsker å gå med hijab skal kunne uttrykke liksom sin religion gjennom det. Er det det måte, som er konklusjonen din her? Ja. Akkurat sånn. En kontrollmekanisme, eller bare religiøs frihet? Hva burde vi gjøre? Skal vi faktisk hjelpe de jentene som ønsker hjelp, i stedet for å ha et helt forbud mot å gå med hijab? Det blir veldig spennende å se videre hva som skjer i debatten. Takk for meg.